Har du noen gang tenkt på hva det betyr å leve et helt liv med maske? Hvor mange ganger har vi akseptert roller som ikke er våre, bare for å behage, skjule eller overleve? Denne refleksjonen er ikke ny. På 1800-tallet våget en mann ved navn Henrik Ibsen å bringe disse spørsmålene frem i lyset. Han var ikke bare en dramatiker, men et speil av samfunnet. Han satte på scenen det mange foretrakk å skjule: hykleri, konvensjonenes fengsel og kampen mellom å være den vi er og den de forventer at vi skal være. Født i 1828 i et Norge preget av strenge tradisjoner, valgte Ibsen å utfordre det etablerte. Mens andre brukte teatret for å underholde, brukte han det for å provosere. Hans skuespill viste livet slik det var: ekteskap fulle av hemmeligheter, familier som levde på fasader, individer kvalt av sosialt press. Ikke rart han fikk titelen «Det moderne teaterets far». Et av hans sitater oppsummerer godt hans syn: et samfunn som skjuler sannheten er dømt til å gå under. Tenk på det. Hvor mange ganger har vi unnlatt å si hva vi føler for å unngå konflikter? Denne stillheten, som virker beskyttende, råtner faktisk innvendig. Ibsen mente at bare sannheten frigjør, selv når den koster dit. Hans kritikk var ikke bare rettet mot samfunnet, men også mot individet. I et dukkehjem bestemmer Nora seg for å forlate mann og barn for å finne sin egen identitet. For publikum på den tiden var dette et sjokk. Hvordan kunne en kvinne bryte med alt for å bli fri? Men dette var nettopp budskapet til Ibsen: frihet krever mot. Hva har dette med oss i dag å gjøre? Mye. Bare se på sosiale medier. Hvor mange mennesker lever i moderne dukkehus, viser en tilsynelatende lykke mens de skjuler dyp smerte. Tomheten vi ser i dag er den samme Ibsen advarte mot for over 100 år siden. Han ønsket ikke bare at publikum skulle applaudere hans stykker, men at de skulle se seg selv i dem. Han ønsket at hver tilskuer skulle forlate teatret urolig, reflekterende over sitt eget liv. Dette er styrken i hans arv, å konfrontere oss med det essensielle spørsmålet: lever vi i samsvar med vår sannhet, eller spiller vi bare en rolle? Ibsen minner oss om at autentisitet ikke er lett. Det betyr ofte å være alene, møte kritikk og miste støtte. Men det betyr også å oppnå noe ingen kan ta fra oss: verdigheten av å være tro mot seg selv. Dette er arven han etterlot til Norge, og til oss alle. Henrik Ibsen visste at sannheten er en kraft som ubehagelig, men som forvandler. I sine verk skånet han ingen, kritiserte institusjoner, avslørte familiehemmeligheter og viste hykleriet i sosiale konvensjoner. I Folkefiende oppdager en lege at byens varme kilder er forurenset. Han varsler samfunnet, men blir forfulgt og avvist for å konfrontere den kollektive løgnen. Budskapet er klart: sannheten kan koste mye, men stillhet koster enda mer. Hvordan anvender vi dette i dag? Tenk på hverdagen din. Kanskje på jobb ser du feil beslutninger bli tatt og forblir stille for å unngå konflikter. Kanskje i relasjoner der du unngår å konfrontere ubehagelige situasjoner. Hver gang vi velger stillhet for bekvemmelighetens skyld, unnlater vi å handle for rettferdighet og integritet. Ibsen minner oss om at motet til å si sannheten er det første steget for å endre ikke bare eget liv, men også omgivelsene. Et annet eksempel finnes i Hedda Gabler, der vi ser karakterer kvalt av sosiale forventninger. Hedda ønsker frihet, men finner seg fanget i roller hun ikke har valgt. Denne spenningen mellom fasade og essens er universell og tidløs. Vi har alle på et tidspunkt følt oss fanget, prøvd å behage, skjule frykt eller opprettholde illusjonen av kontroll. Ibsen lærer oss at det å erkjenne dette fengselet er starten på transformasjon. En praktisk lekse er enkel: start smått. Du trenger ikke å konfrontere store institusjoner eller hele samfunnet på en gang. Å snakke ærlig med venner, uttrykke meninger på jobben, si nei når noe ikke gir mening, er daglige mothandlinger.
Hver gest styrker selvtilliten og reduserer byrden av å leve med maske. Ibsen viser oss også at sannheten er personlig. Den krever selvinnsikt, refleksjon og, fremfor alt, mot. Å være ærlig er ikke alltid komfortabelt eller populært. Ofte betyr det å være alene eller møte kritikk. Men som han sa, sterke menn forblir mer alene. Midlertidig ensomhet er prisen for permanent frihet. I en verden full av falske nyheter, urealistiske forventninger og fasader på sosiale medier, har Ibsens budskap aldri vært mer relevant. Han inviterer oss til å være protagonister i våre egne liv, ta beslutninger basert på autentisitet og ikke andres godkjenning. Motet til å være sånn transformerer ikke bare hvem du er, men også hvem du inspirerer rundt deg. Henrik Ibsen ga oss en av teaterets mest revolusjonerende karakterer, Nora fra et dukkehjem. På 1800-tallet var det utenkelig for en kvinne å forlate mann og barn, et ekte sosialt skandale. Men Ibsen skrev ikke historien for å sjokkere gratis. Han skrev for å få oss til å reflektere over noe essensielt, behovet for å leve i samsvar med vår egen sannhet, selv om det krever mot og offer. Nora representerer det universelle ønsket om frihet og autentisitet. I mange år forble hun i dukkehuset, og oppfylte pålagte roller, den perfekte ektefelle, dedisert mor, lydig datter. Utad virket alt delt, innvendig følte hun et usynlig fengsel. Hvor mange mennesker lever i dag et lignende liv, skjuler drømmer og ønsker for å passe inn i familiære, sosiale eller profesjonelle forventninger. Hvor ofte følger vi sikre veier fremfor de veier som virkelig gir oss oppfyllelse? Noras beslutning om å forlate alt er toppen av konflikten mellom konformitet og autentisitet. Det er en kraftfull påminnelse om at personlig frihet krever mot. Det handler ikke bare om å bryte fysiske bånd, men å bryte med alt som hindrer oss i å være den vi egentlig er. Overført til moderne liv kan vi se små handlinger av mot som å si nei til en jobb som utmatter oss, avslutte relasjoner som begrenser oss, eller enkelt uttrykke meninger mange vegrer seg for å konfrontere. Hver slik beslutning er et steg mot et mer ekte liv. Ibsen lærer oss også at søken etter autentisitet ikke er egoistisk. Den er nødvendig for å bygge ærlige relasjoner og samfunn. Folk som lever tro mot seg selv inspirerer andre til å gjøre det samme. Tenk på en arbeidsplass hvor alle føler seg frie til å bidra med ideer og meninger, eller en familie hvor hvert medlem oppmuntres til å være autentisk. Effekten er dyp og skaper respekt, tillit og ekte transformasjon. Men mot betyr ikke fravær av frykt. Det betyr å handle på tross av frykt. Nora følte angst, tvil og usikkerhet. Likevel tok hun beslutningen hun visste var nødvendig. I dag møter vi også frykt for dom, fiasko eller avvisning. Ibsens leksjon er tydelig. Den innledende ubehageligheten ved ærlighet og frihet er midlertidig. Angsten over å leve et falskt liv er permanent. Derfor, når vi ser på Noras reise, inviteres vi til å reflektere. På hvilke områder i livet vårt bruker vi fortsatt masker? Hvor kan vi utøve mot for å være mer tro mot oss selv? Små daglige handlinger, snakke ærlig, ta beslutninger i tråd med våre verdier, velge veier som virkelig resonerer med vår essens, er måter å anvende denne universelle leksjonen på. Henrik Ibsen minner oss om at autentisitet er en handling av egenkjærlighet og samtidig en handling som påvirker verden. Som Nora kan vi bryte de usynlige fengslene som begrenser oss og leve livet som virkelig tilhører oss. Henrik Ibsen viste oss ikke bare den indre kampen til individet som Nora, han avslørte også de sosiale strukturene som opprettholder løgner og fasader. I sine verk beskriver han samfunn hvor regler er rigide, tradisjoner kveler, og hykleri aksepteres som normalt. Et av hans sterkeste sitater oppsummerer dette: samfunnets celler er bygget på løgner. Denne refleksjonen, skrevet for over et århundre siden, er fortsatt utrolig aktuell. Hvor ofte følger vi pålagte mønstre bare fordi det alltid har vært slik?
Hvor mange vaner, relasjoner eller karriere forblir uendret, selv når vi vet de ikke gjør oss godt, bare for ikke å irritere noen. Ibsen utfordrer oss til å stille spørsmål ved alt som anses som naturlig eller normalt. Han viser oss at fremgang oppstår fra motet til å bryte mønstre, tørre å se forbi fasaden og handle i samsvar med egen sannhet. I hverdagen trenger ikke å bryte mønstre være radikalt. Det kan starte med små beslutninger, si nei til oppgaver som overbelaster uten mening, forsvare en innovativ idé i et miljø motvillig til endring, eller rett og slett tørre å velge en vei som andre anser som uvanlig. Hver handling av mot styrker selvtilliten og inspirerer andre til å handle autentisk. Ibsen minner oss også om at det krever mot å utfordre samfunnet fordi det kan medføre kritikk, isolasjon og avvisning. I Folkefiende står legen som avslører forurensning av byens varme kilder overfor ikke bare motstand, men også forakt fra samfunnet. Likevel handler han fordi han forstår at sannhet og rettferdighet er viktigere enn umiddelbar aksept. I dag møter vi ofte stilledomstoler, kolleger, venner eller familie som stiller spørsmål ved våre valg. Motet til å forbli tro mot seg selv er fortsatt veien til ekte frihet. Videre er det å bryte mønstre ikke bare en individuell handling, det er en kollektiv transformasjon. Når en person velger å leve autentisk, skaper det rom for at andre gjør det samme. Tenk på en skole, en bedrift eller til og med en familie hvor folk uttrykker sine ideer uten frykt. Effekten er multiplikativ, autentisitet skaper tillit, mot skaper inspirasjon, og hele samfunnet drar nytte av endringen. Derfor etterlater Ibsen oss en essensiell lærepenge, ikke aksepter middelmådighet i fasader som absolutt sannhet. Observer, still spørsmål, og handle i tråd med din egen essens. Det er i bruddet med mønstre vi finner frihet, vekst og mening. Hver bevisste beslutning, uansett hvor liten den virker, er en seier over hykleri og konformitet. Henrik Ibsen minner oss, gjennom hver karakter, hver dialog og hver scene, at det ekte livet begynner når vi har mot til å være annerledes. Å bryte mønstre er vanskelig, men det er også den tryggeste veien til å leve fullt ut, inspirere andre og etterlate et genuint avtrykk i veien. Henrik Ibsen etterlot oss mye mer enn skuespill. Han ga oss et kart for å leve med autentisitet, mot og sannhet. Hans historier og karakterer er speil som reflekterer våre egne liv, og viser hvor vi fortsatt bruker maske, følger mønstre eller tier overfor det vi vet er riktig. Han minner oss om at frihetens største fiende ikke er utenfor oss, men inni oss, våre frykter, tvil og usikkerheter. Gjennom sitt arbeid lærte Ibsen at å være tro mot seg selv krever mot. Nora, i Et dukkehjem, brøt det usynlige fengselet av sosiale forventninger. Legen i Folkefiende sto imot kritikk for å forsvare sannheten, Hedda utfordret grensene for et kvelende liv. Hver karakter viser oss at veien til autentisitet ikke alltid er lett, men alltid nødvendig. Disse historiene er mer enn teater, de er praktiske læresetninger som kan anvendes i vår hverdag, i profesjonelle valg, i relasjoner og i å bygge et meningsfylt liv. Å anvende Ibsen i dag betyr å ta bevisste beslutninger, selv når det er ubehagelig. Det betyr å si nei til det som begrenser oss, uttrykke våre meninger ærlig, velge veier som resonerer med vår essens, og fremfor alt, møte frykten for avvisning eller dom. Hver handling av mot, uansett hvor liten, er en seier over konformitet og fasadens middelmådighet. Han minner oss om at frihet og autentisitet ikke er gaver, det er daglige erobringer. Og her er den mest kraftfulle sannheten vi kan trekke ut, og leve fullt ut krever handling. Det nytter ikke å beundre Ibsens ideer eller la seg bevege av hans skuespill hvis det ikke omskapes til konkrete handlinger. Han utfordrer oss til å være protagonister i vår egen historie og skrive hvert kapittel med bevissthet og mot. Livet vi virkelig ønsker, dukker ikke opp av seg selv. Det bygges gjennom motet til å møte våre frykter og viljen til å bryte med alt som hindrer oss i å være oss selv. Tenk nå,
Hvor mange valg har du fortsatt gjort av frykt eller for bekvemmelighet? Hvor mange øyeblikk av autentisitet har blitt lagt til side for å unngå kritikk? Henrik Ibsen inviterer oss til å reflektere og handle. Dette er øyeblikket for å slutte å leve i et usynlig, dukkehjem, og begynne å leve i tråd med din egen sannhet. Hvert skritt mot autentisitet forvandler ikke bare deg, men også verden rundt deg. Hvis du følte kraften i disse ordene, la ikke denne refleksjonen stoppe her. Abonner på denne kanalen. Del denne videoen med noen som trenger å våkne opp til sin egen sannhet. Reflekter, still spørsmål og ha mot til å handle. Lev autentisk, inspirere andre og forvandle livet ditt med Henrik Ibsens læresetninger. Forandringen begynner nå, og den første beslutningen er din.